Ikke så gitt. Hei, Emil. Det er ikke anbefalt med klister. Nei, det er jeg faen meg enig i. Hadde du også med klister, Ronny? Jeg får. Det er meningen at dere skal treffe den der da, ikke oppe i den gule. Du må si det da. Ja, ja, ja. Det er jo lettere i den gule da. Ja, vi har skikket. Hey, gutta, dette her teller på linjeprosenten, bare så du vet det. Ja, ok, jeg blir skjort også. Den løper resten. Jeg kaster mot deg, da. Det er lov. Jeg kommer meg nå,